Stavanger, the most beautiful city. Ja, solen har kommet frem i Stavanger, og varmen den ikke så helt på trynet den heller. Riktig nok minimumstemperaturen fremdeles ganske låge, men nå har det begynt å komme seg på dagtid. Det er noen, ja, skal ikke si at de er veldig varme, men skal vi se ganske vårlige temperaturer i Stavanger akkurat nå. Og i morgen også ser det bra ut. Så ha en riktig, riktig god 1. mai. Ta og feir med måte. Ja, for det er ikke noe vits i å feire Arbeiderpartiet. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det heter det skap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk, død og utlovvæsen, død.